det jul! Faen, det er så godteri, ja. Det er ikke mitt. Jeg satt alarmen min på klokka 8:30 i dag tidlig. Og så våkner jeg, og når er jeg våkna? 6:30. Av et av de jævligste marerittene jeg har hatt i hele mitt liv. Jeg var så jævlig redd, for å si det sånn. Jeg vil ikke engang snakke om det, for så husker jeg nesten ikke dritt av marerittet. Å, fy faen i helvete. Og jeg bare våkna opp, og jeg kallesvetta. Og jeg bare skrev masse til crushen mitt, bare... Jeg er så redd! Du må komme hit! Det var, oh my goodness! Oh my... Å, fy faen i helvete, det var så jævlig. Så jeg var lysvåken, så jeg hørte jo de andre når de sto opp. Og så tenkte jeg, faktisk skal jeg bare ha på meg klær og gå opp i stua. Bare være jævlig tidlig opp i dag. Nei, jeg gjorde ikke det da, for å si det sånn. Så jeg satt på klokka på nytt, for jeg tenkte... For jeg sovnet ikke før klokka var 7:30. Så jeg satt en ny klokke på 10:30, fordi jeg tenkte at jeg ville få med meg 3 minutter til Askepott. Hva som skjedde med den alarmen, det er jeg veldig usikker på, fordi nå er klokka 1. Så ja, det var min morgen. Så nå skal jeg i hvert fall opp i stua, finne meg et eller annet digg. Og dere må bare se, fordi at, husker dere, jeg tror det var høstferien, når jeg var på hytta sammen med lille gutt og Tor Olav og Ingunn, så var jeg jo på tur i skogen, og så lagde jeg denne videoen. Det der Life is Fantastic, eller hva faen. Så fikk jeg litt bilder fra den turen. Så sånn, det var så kul. Her er jeg. Jeg klarer faen ikke ta et jævla bilde uten å lage en grimase. Ja, men jeg tenker at det, vi går opp, dere. Vi gidder ikke sitte her og kope. Det er julaften, for faen. Jeg har på meg som vanlig... Digge one-piecen min. Jeg må ha med snusen, da. Den er viktig. Så jeg må egentlig burde jo egentlig få med mat. Jeg sier det hver gang jeg er her. Det er sånn... Faen, så er det gullis. Men jeg sier det hver gang jeg er her. Det er liksom... Jeg savner å bade her. Jeg savner å dusje her. Det skal jeg rette på, da. Men det er så digg. Det er så... Jeg blir som bad. Så det er masse godt pålegg. Det er sykt, da. Sykt, da. Ost og... Sylte? Sylte, ja. Sylt? Ja. Du kjente meg, ja. Hæ? Trodde du kjente meg, ja. Ok. Egg? Egg, ja. Det er litt mer min sti, da. Ja, nå tar du. Hvordan var frokosten, da? Var det koselig? Ja. Er det innenfor å ta en julebrus til frokost? Ja. Yes! Kan jeg ta en? Nei, det kan du ikke. Det er innenfor, men du får ingen. Askepott er ferdig for lenge siden. Jeg kan sette alt på nå. Nei, men jeg tror det er ferdig. Ja, det kan spole deg tilbake. Så vi kan se Askepott? Ja. Selv? Ja. Jeg er klar. Go, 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 go. Yay. Hvis du vil ha svart, så har jeg, vet ikke om du liker det da. Det er også en veldig enkel svart bluse. Vet ikke om det er din stil? Jo, altså det går. Ja. Men jeg vil prøve den buksa på svart. Ja, den er veldig tøft da. Hvis jeg synes at den satt rart eller noe, så kan jeg prøve den samme skjørte. Ja, da, for den er jo liksom, den er veldig pen da. Ja, men det var det. Ja. Men jeg har noen sånne selv, faktisk. Ja, de synes jeg er litt sånn enkle, men pene. Ikke? Ja. Egentlig mye sånn finklær og sånn, men jeg vet ikke. Jeg føler meg ikke så komfortabel i finklær, så Ingrid bare, ja, men jeg har den her, og jeg har den her, og jeg har den her, og jeg bare, ok. Så bare prøvde jeg masse forskjellige greier, og så endte jeg på med den her, hva synes dere? Man kan egentlig ha den sånn her, da. Noe som jeg føler meg mest komfortabel med. Men den skal jo egentlig være sånn her, tror jeg.
Kanskje jeg skal gå sånn? Ja, ok. Nelly, det er Christmas. Prøv å holde fokuset litt. Nå skal vi i hvert fall ned til broren til Ingunn. Og hans dame, og det kommer masse barn og sånt. Så det blir koselig. Jeg gleder meg veldig. Jeg skal se om jeg får filmet noen shot der med sperrefleksen. Så høres vi. Hva synes du resten om perleredobbene? Det er ikke meg, men jeg fikk et sånt brett med perleredobber for en stund siden, så jeg bare, ja. Passer det noe bedre, eller er det noe bedre enn tidspunkt å bruke den på nå? Så nei. Skal vi kjøre? Kjør! Klokka 5:15, så vi var her klokka 5, men så har maten blitt dratt litt ut. Så jeg spiste litt med sjokolade. Men nå er det straks mat da. Altså, det er så jævlig fint her. Altså, what the fuck, jeg vil bo sånn her. Jeg har allerede fått hull. Bra jobba. Ok, jeg skulle egentlig bare kjapt tur på do, jeg. Men altså... Det huset er jo så jævla fancy. Altså... Det er musikk i høytalene, det er samme musikken som er oppe og sånt. Så jeg skal på do, jeg, så ses vi snart. Nå har jeg i hvert fall akkurat spist julematen, så nå er det snart... dessert. Og det var så digg, vi spiste ribbe, og fy faen... Altså, oh my gosh. Jeg beklager for at jeg ikke vlogger så mye, men... Ja, dere vet det er julaften. Julaften! Snart skal vi spise dessert, og så skal vi åpne pakker. Jeg sliter alltid så jævlig med å finne ut av hva slags brytere som skal hvor, men ja. Nå så er klokka 10, tror jeg. Og vi kom hjem for sånn halvtime siden, så jeg tenkte at
faen, jeg brukte så jævlig lang tid på å åpne pakker, så jeg tror at jeg kommer til å finne noe mat nå, fordi jeg har rekt å bli sulten igjen. Mm. Men kan du vise dere hva jeg fikk? Jeg fikk kamerastativ. Mm. Jeg kan vise dere det senere. Og så fikk jeg... jeg smerker dette. Devol. Superundertøy. Rosa. Så fikk jeg det her. Kult, eller hva? Det dritbra. Jeg har hørt så mye positivt om det her, så jeg gleder meg veldig mye til å prøve ut alle produktene. Og så har jeg fått penger og sånn, da. Så fikk jeg en sånn ansiktsrens fra den her serien som jeg prøvde for huden min før jeg dro til hudlege i Oslo. Veldig bra. Det er sånn vanlig ansiktsrens med sånn syregreier i. Og så fikk jeg mobillader. Bare nyttige ting. Og det trenger jeg. Det trengte jeg. Og dere fikk sett meg når jeg åpnet, altså, for jeg ønsket meg å ha med en stativ. Så jeg hadde et lite håp om at jeg fikk det. Og når jeg så at jeg fikk en sånn lang pakke, jeg bare så på ingen utro da, og bare... Og så bare, ja! Og det er et så proft stativ, altså. Så nå må jeg finne meg litt mat. I morgen så skal det være sånn julelunch her, eller sånn julebrunch, eller noe annet, klokka 11. Og det klarer jeg å stå opp til. Jeg lover. Jeg kjører på med vlogg i morgen også. Hei, vips. Nå er klokka blitt... 11. Og jeg tenkte jeg skulle redigere ferdig denne vloggen her. Jeg har hatt en fantastisk fin juleaften. Det har vært sinnssykt digg å ikke tenke jobb, men bare filming. Altså, man tenker jo litt jobb når man filmer, men sånn er det å være YouTuber. Nå tenkte jeg at jeg snart skal ringe crushen min litt, og så skal vi prate litt i telefonen, tror jeg. Yeah. Men jeg håper dere alle har hatt en superfin juleaften. Det har jeg. Jeg har fått det jeg ønsket meg. Og det føles veldig bra. Men jeg håper dere likte denne vloggen her. Og som sagt så kommer jeg til å vlogge litt igjen i morgen. Jeg håper dere likte vloggen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Og snakkes vi igjen i morgen. Hejdå!